I dag gikk det tradisjonsrike Holmenkollrennet av stabelen. Og den ferskeste hopperen som gjorde seg klar var TV2s Harald Rønneberg. Med noen gode råd på veien av Lars Bystøl var den tydelig nervøs Harald Rønneberg vi møtte i Holmenkollen. Vær så god! Bakken er din! No guts, no glory. I ukene før det store spranget har Rønneberg hatt 50 hopp i litt mindre bakker. Kom igjen. Dæven, han trakk meg. Stunt er en del av serien Harald gjør ting han ikke kan i sen kveld. Det er forbundet med stor risiko å hoppe i Holmenkollen. Ok. Jeg har jo 50 hopp, men det er ingenting i forhold til det jeg har sett ut for her. Altså, det jeg har vært med på før. Harald gjennomførte et treningshopp på morgenkvisten. Men juryen nektet han å sette utfor i forbindelse med rennet. Rolig. De har da gjort sine vurderinger at det fikk være bra med et hopp. Jeg synes at det var ganske frisk av dem og hele tatt å la Harald få sjansen. Så dette er ikke ufarlig. Der ble jeg skuffet, for vi hadde jo en avtale at jeg skulle få hoppe her når det var publikum og sånn. Så jeg er skuffet over det. Men nå er jeg bare glad at jeg har hoppet i Kollen, og det er helt utrolig at jeg har gjort. Det er nå eller aldri. Men det å sitte på den bommen der og slippe seg ut for, det er en følelse som bare er helt ubeskrivelig heftig, altså. Hoppet må du vente til fredagens senkveld for å se.